kjøres med en sterk opening hand mot Paladin fra Kjeks her. Blade Flurry kan være ganske effektivt mot Paladins aggresjon dersom han har har early game drops. Kjex er i stand til å cleare Knife Juggleren ganske enkelt her, og Profix velger da å bare spille Aldor Peacekeeper for å kunne deale med Shipscannen før den blir altfor stor. Men det virker som om Kjex har de perfekte svarene for å fjerne bålet til Profix her i åpningen. Men Paladin er som sagt kjent for å kunne gjøre ganske utrolig comebacks på grunn av Equality, Consecration combos og lignende. Så det er aldri lurt å overextende alt for mye mot en Paladin. Coghammer har dessverre én attack for lite til å deale med denne Shipscannen. Og han velger å spille Big Game Hunter bare for å soak opp våpenet, og antageligvis er det ikke det riktige valget, fordi Kjex antageligvis aldri kommer til å ha en minion med 7 eller mer damage før han har drept Profix på den turnen med noe Tinkers Sharp Sword. Jeg klarer aldri å få dette navnet riktig. Tinkers Sharp Sword Oil combo. Det er nok den eneste muligheten for at Kjex har noe minion med mer enn 7 damage. Crucible Champion her er et fantastisk draw. Jeg tror han er der i stand til å cleare Azure Drake. Og antagelig så får han clear et Shipscan neste turn også. Jeg vil tro at han spiller enten Low to Bell Assassin Play her. Jeg ville kanskje han spilt Assassin's Play ettersom du har muligheten til å spille Tinkers Shardford Oil neste turn. Og men man må jo passe på å ikke bli altfor sårbar mot for eksempel Harrison Jones da. Men Harrison Jones i dette matchupet kommer til å være utrolig sterk uansett. Og jeg vil tro at Profix, som de fleste andre, spiller det i den type Paladin-deck. Han velger å ikke bruke Preparation og Tinkers Sharp Sword Oil her, og bare trade. Og jeg vet ikke, han får ikke brukt all mana sin helt optimalt, men det hadde heller ikke hjulpet med å ha særlig mye mer damage på disse creaturene for øyeblikket, på grunn av at han må mest sannsynligvis cleare motstanderen sitt board uansett. Fan of Nice er utrolig sterkt, og han kommer nok også til å bruke Tinkers Sharp Sword Oil med combo, sånn at Lotub får 3 bonus damage, og kommer nok til å være stå ganske sterkt etter denne runden her. Etter denne turnen her, mener jeg. Så er han i stand til å presse inn om 10 damage mot Profix, og det begynner å se dystert ut. Han trenger noen bra topdecks her, eller så kan han her har han Equality Consecration combo, så kan han bare bruke Lay on Hands for å ståle gamet litt, og forhåpentligvis bruker den komboen neste turn for å fjerne minionsene som Kjex legger ut. Men da er spørsmålet om det ikke blir alt for sent, og Profix har jo tross alt 6 pluss 4 pluss 6 bonus damage her og 1 her, 6 10 pluss 6, 16. Han har 17 damage pluss Blade Flurry. Han har Lethal for øyeblikket, for han bruker Tinkers Oil her og Greenskin. Jeg kan bruke Blade Flurry etter dette. Utrolig sterk kombinasjon. Så da er stillingen foreløpig 3-0 til Kjex mot Profix. Og det virker som om Profix ikke har noe svar til dette rogue-dekket som Kjex bruker.